Yes! Kristiansand feriesenter blomstrer i bakgrunnen. Og camping blomstrer i forgrunnen med litt pakketips. Dette er camperens svar på roteskuffen din hjemme. Dette er rotekassa mi. Der legger jeg oppi alt som trenger på tur. Som jeg ellers ikke har det er veldig rotet oppi denne altså. Men det er sånn med roteskuffen. Du bare putter oppi ting, og så finner du det igjen når du trenger det. Og det er fordelen med denne rotekassa. Du vet det har det, du har det med. Bare roter du oppi den, finner det du skal. Her har du for eksempel teltcampens svar på støvsugeren. Ditt husarbeid, eller teltarbeid. Her har du for eksempel pumpa til luftmadrassa. Og gaffateipen. Fint alt. Så kan du jo ta med litt personlige ting. For eksempel så har jeg da med stivfine lua mi. Hakkespett lua mi, som også gir litt sånn, skal vi si, indianerinspirasjon da. Altså det å bo i telt er litt indianeraktig, føler jeg. Så hvis du da liksom kjeder deg litt på kveldene, så kan du ta fram tomahawken, ikke sant? Så kan du danse litt rundt leirbål da. Da tror folk du er gæren. Så du kan kanskje sette ut et nabovarsel først. Hei.